Da vil vi vise dere en løftekrok hydraulisk til å sette på en trøkk, eller for eksempel en teleskoptrøkk bak på en motorvekstrøkk, gravemaskin eller andre ting du trenger den til. Dette er jo en løftekrok som du da senker ned, rygger bak og løfter opp. Og den kan du da løfte inn til 2 tonn og trekke inn til 10. Har du et transportbehov der du trenger en krok bak på kjøretøyet ditt, så går du inn på veda.no,